Hei, kjære Maria. Nå jeg sykt vondt I halsen. Men jeg skal bare sende deg en liten hilsen og si at du blitt data-raped. Eller fotoboot-rapet av meg. Det var egentlig alt jeg skulle si. Så jeg håper du har en fortreffelig dag, så snakkes vi. Love ya! Vi filmer! Maria! You see them girls with them high heels, they got this party pop. Jeg filmer. Ok, dette en tester vi. Se helt ja, for hun kusiner noe fett alt etter hvert. Hvor du det? I just want to say, if you need a blow donor, I have a lot of blood here. Because it has to go home. This Maya, ow! Hello. You're dumb. So no two again, just over. I got a message for you. This is a quote from Bobby. This boy runs the world, got to sweat just to pay what he can. Ikke gøy. Så har du seriøst kreft? Shut up all. This is a call from Bobby. I'm an alien. Jeg trodde faktisk at dette var en katt første gang jeg sa den. Filma meg ikke den. Hvor sier de her, er det ikke det? Hvem? Nu vet du. We don't wanna go outside tonight. In the parlor, ladies, it's time.